Jeg skal I dag fortelle historien om hvordan det å gå fra totalt ukjent, som du sa, til å få to stjerner Michelin-guiden på 14 måneder. Men jeg skal forhåpentligvis også fortelle dere noe om hva vi har gjort riktig, forhåpentligvis lære noe bort. Jeg skal fortelle dere noe om hvor viktig det å ha et tydelig konsept for å lykkes. Og jeg skal fortelle dere noe om hva vi mener skal til for å skape en ordentlig god kreativ prosess. Så kan jeg håpe da, at jeg inspirerer noen til å tenke stort, slik at flere drømmer blir virkelighet. Først, litt om meg selv. Jeg heter Jon Frede Engdahl, kommer fra Tønsberg, 43 år. Og på skjermen her så ser dere da min kone, som heter Katrine. Og hun viktig for meg å ta med, fordi at når man engasjerer seg I mange ting, så trenger man noen som tillater at man mye på jobb. Man trenger noen som tillater at man relativt distre når man kommer hjem. Og man trenger noen som tillater å tro på de drømmene man har, og som faktisk villig til å la banken ta pant I det siste rommet I huset for å tro på den drømmen man har. I tillegg så har vi en sønn som heter Herman, som 13 år. Noen vil kanskje si at han en smule hjernevasket. Vi velger å si at han har gått en god økologisk skole. Det kan fortone seg litt pinende noen ganger, for han begynner å bli ganske bevisst. Så når vi borte og spiser, så kan han finne på å sitte og pirke litt I maten og spørre om dette laget til fra bunnen av, og hvor kyllingen kommer fra, og etter å ha stirret litt ned I potetmosen til slutt spørre, den vel ikke laget fra pose? Og det kan jo være noe som får en vær til å få dårlig samvittighet. Det kan jo tenke på neste gang dere ute og handler, og se for at han sitter oppe på skuldra deres, og tenker dere om når dere putter noe opp I handlekurven. I tillegg så har vi adoptert to flotte jenter fra Etiopia som heter Ella og Maya, og de har nå gått inn I samme skole. Sånn starter vi dagen hjemme hos oss med økologisk blåbær-smoothie. Og forhåpentligvis det ikke verdens verste skole å gå. Så litt om min bakgrunn. Jeg har egentlig bakgrunn fra design- og reklamebransjen med fordypning I merkevarebygging. Men for at historien ikke skal bli alt for lang her, så velger jeg spole fram til 2003, hvor jeg skulle få min matmessige, matkulturelle åpenbaring. Fram til dette punktet så jeg, som veldig mange I dette landet her, vokst opp på det jeg velger å si, ett land, ett merke, en smak. Tenk litt på det. Det betyr at hvis du skal ut og handle en pakke smør, så det predefinert og bestemt hvem som har lagd den pakka med smør. Det smaker likt hele året. Det ingen sesongvariasjon. Og om du reiser helt lengst opp I nord og kjøper den, eller lengst syn, så smaker den pakka med smør helt likt. Det for meg et fattig, monopolistisk mat-Norge. Et monopolistisk system som verken fremmer kvalitet eller mangfold. Sånn var dessverre jeg vokst opp. Og det var min hjernevasking. Heldigvis så skulle jeg få en telefon I 2003 fra en god venn av meg som kokk, som du ser bak meg her, som heter Svein Aasen. Han hadde fått sin åpenbaring som kokk, og han hadde først fått en telefon om å lage, eller forespørsel om å lage mat eller selskap, med forutsetning å kun bruke økologiske eller biodynamiske råvarer. Og hans første reaksjon var nok litt som veldig mange, at ja, må jeg det? For det første utvalget ganske dårlig, og de fleste varene ferdig med å gå ut på dato før jeg får brukt dem. Men som han sa, hans første åpenbaring var at hvis han gikk utenfor disse monopolistiske systemene, så fant han et mangfold av råvarer som var helt enormt. Og den neste åpenbaringen var at han fant en smakskonsentrasjon på de råvarene som var laget med ekte kjærlighet, som var langt, langt høyere enn det han hadde opplevd før. Så da endte vi med sammen å lage Norges første økologiske kokebok, hvor vi reiste rundt og besøkte små lidenskapelige produsenter som produserer mat og råvarer med hjerte og uten bruk av kunstige snarveier. Og det ble for meg min åpenbaring. Jeg ble veldig glad, jeg ble veldig oppstemt og fikk lyst til å rope ut om dette her. Samtidig så ble jeg litt trist, for jeg visste jo at disse varene ikke var tilgjengelige for menig mann I gata. Men da måtte man gjøre noe med det da. Så da valgte vi ganske raskt å etablere et selskap som heter Kolonihagen, som har som hovedmålsetning å endre folks matvaner. Vi ønsker å ta tilbake tiden, og vi ønsker å ta tilbake opplevelsen av de gode råvarene. Og på bildet her så ser dere en av våre mange flotte, fantastiske produsenter. Dette Hans Arild Grøndalen fra Grøndalen gård, som kommer inn til oss på mandag med råvarer. Tirsdag formiddag så begynner vi å pakke det, og tirsdag etter så har de første kundene dette levert på døra. Og vi har bakt ca. 1000 kunder som får levert disse varene direkte fra produsent og ute forbruker.
Vi teller timer, vi teller ikke dager eller uker, sånn som det systemet vi kjenner I dag gjør. Det var 15 års historie det, på 5 minutter. Så det, men jeg skal ta dere videre, som det ble sagt innledningsvis her. Det sånn at man gründer av natur, og har startet da x antall selskaper, først kolonihagen abonnement, og så startet et bakeri, og så startet en restaurant, så var fortsatt gløden til å gjøre noe mer. Og jeg skulle gå da på julebordet på kolonihagen I 2009, og si hva det neste vi skal gjøre, hva vi skal stå opp for. Vi trenger et eller annet å samles om, vi trenger en drivkraft, vi trenger et form for Soria Moria langt der fremme, som alle kan strekke seg etter. Og da var jeg jo såpass stor I uttalelsen min, så jeg sa at jeg vil at vi skal være den første restauranten I verden, som sertifisert økologisk, og som har minst en stjerne Michelin-guiden. Det føltes jo ikke så veldig skummelt å si, faktisk. Fordi at Soria Moria, som mange vet, ligger jo ofte både 10 og 15 år frem I tid. Så det var ikke så veldig skummelt. Men det skulle ikke gå mer enn 2 dager før jeg får en telefon fra Espen Holmbo Bang, som du ser her til høyre, som da jobbet på en restaurant som hadde en stjerne Michelin Guiden, som sa at du, jeg har hørt hva du driver og prater om og fabler om. Jeg har tenkt det samme, kan vi møtes? Og selvfølgelig kunne vi det. Vi møttes på kolonihagen på restauranten I andre etasje der, 2 dager etterpå. Og jeg vet ikke om dere har opplevd det I livet, men det var I hvert fall et møte for meg, som sånn at jeg kunne snakke setningen halvveis, og så kunne jeg stoppe, hvorpå Espen kunne fullføre den setningen jeg startet på, og vice versa. Det viste seg at vi hadde helt identiske drømmer. Og da begynte det å bli litt mer puls, da, for da, da plutselig ikke det Soria Moria 15 år frem I tid, da kommer plutselig veldig brått mye nærmere. Men vi innså ganske fort også at vi hadde en mangel i kunnskapsnivå som vi måtte dekke. Jeg hadde erfaring da fra entreprenørskap, og Espen hadde da allerede bevist at han kunne lage mat på et internasjonalt nivå, men vi manglet den som kunne skape magien og opplevelsen I sal eller I restauranten. Så kom Espen plutselig på at han hadde hatt en opplevelse med restaurant for mange år siden. Og signalet mange vi hadde gått etter var at det var en kjekk mann, mørkt hår, og at han brakk litt på finsk-svensk. Det var signalet mange vi hadde gått etter. Og ja, det et langt land, men det ikke så stort. Han var jo faktisk mulig å spore opp. Vi klarte å få tak I han, og jeg ringer han, husker jeg, og sa at vi jo kjempeengasjerte og veldig motiverte. Og sa at vi har en kjempeide, vi har lyst til å starte en restaurant. Og jeg fikk nesten ikke sagt det ferdig, for han sa at jeg har skiftet bransje. Jeg går ikke tilbake til en restaurantbransje hvor jeg skal jobbe hver eneste kveld, hver eneste natt, og alle helger og alt sammen ble brukt opp. Glem det. Men vi sa, kan du være så snill og komme og høre på hva slags tanke vi har? Bare en kopp kaffe, 2 minutter. Og det investerte jo da Pontus I, og det tok ikke så mange minuttene før han var omtrent villig til å signere oppsigelsen hos daværende arbeidsgiver på servietten og levere igjen på vei tilbake. Og da ble det brått veldig skummel, for da var jo alle sammen veldig med på dette her, og dette Soria Moria kom jo da bare stadig nærmere og nærmere. Jeg kom da til å si da, i sånn retsel, for at jeg synes det her gikk veldig fort, at ja, men 100% økologisk, det jeg vet vanskelig. Skal vi si at 90% godt nok? Og hvorpå Pontus da bare reiser seg helt resolutt og sier at da jeg ikke med. For hvis vi ikke gjør det 100%, så det ikke vanskelig nok. Da det noen som har gjort det før oss. Skal vi gjøre det, så det fordi at det en helt umulig oppgave. Og sånn startet da en fantastisk reise, som var etter 14 måneder skulle resultere at vi fikk 2 stjerne Michelin-guiden, som har resultert I at vi til enhver tid har mange tusen mennesker som står på venteliste de neste månedene, og som har resultert I enkeltopplevelser, hvor folk har vært villige til å sette seg på fly fra Hong Kong for å fly opp til Oslo, for å spise på restaurant Maemo, ta en kaffe på Team Wendelbo dagen etterpå, og fly tilbake til Hong Kong. Kan man kanskje si at det ikke verdens største bærekraft og økologisk tankegang akkurat det der. Men vi får håpe at det et fenomen da, og ikke en regel. Ok, så hva det vi har gjort riktig? Hva kan jeg lære videre? For det første så må du ha et ekstremt tydelig og unikt konsept, som skaper gode rammer for en kreativ prosess. Så må du tørre å gå dine egne veier. Du må kanskje tørre å gå noen steder ingen har gått før.
Og kanskje ikke minst så må du ikke la deg påvirke for mye av de menneskene du møter underveis. Du har da satt et sol av mora der borte, og man går I den retningen hver eneste dag. Og jeg lover deg, du kommer til å møte mange mennesker som prøver å dytte deg ut av kurs. Ikke fordi at det ondskapsfulle eller vil deg noe vondt, men fordi at mennesker som vil deg godt, de vil dytte deg ned I vante spor, I trygge spor. Noe som gjort før, den vil ikke at du skal snubbe, den vil at du skal lykkes, men hvis du hører for mye på dem, så det ikke sikkert du kommer fram til dette Soria Moria. Så tørre å stå imot. Det neste jeg vil si at kreativitet trenger grenser for å lykkes. Nå ble det veldig mange ting å holde på en gang, jeg har mer på lager her også. For meg så kan dette her være en illustrasjon på kreativitet. Stillstand skaper ingen kreativitet. Kreativitet trenger motstand. Hvis jeg ikke gjør noen ting med den ballen her, så skjer det heller ingenting. Men I det moment jeg begynner å presse på den ballen her og gi den litt motstand, så kjenner jeg at det en kraft som kommer mot noe som vil jobbe mot meg. Hvis jeg kaster den ballen her I veggen, så kommer den tilbake, og jo hardere jeg kaster den, jo hardere kommer den tilbake. Altså mer energi jeg putter inn, jo mer energi kommer tilbake. Og den kommer også tilbake I litt uante retninger. Og sånn det for oss med kreativitet også. Vi så på prosjektet med Moema at jo mer vi press vi ga på dette her, jo mer vi trykte det sammen, jo større ble skapergleden. Og jeg skal dra en liten illustrasjon bare for å vise dere hvordan man kunne gjort det. Dette helt uavhengig av bransje. I dette tilfellet så det restaurant. Noen skal etablere en restaurant, man definerer det som et ytre. Dette ballen. Og så sier man at ja, vi må snevre det litt inn. Vi definerer at vi skal starte en restaurant I Oslo. Ja, ok, da har du snevret din litt. Så sier at ja, vi skal ikke bare ha det I Oslo, men vi skal lage en fransk restaurant I Oslo. Ok. Du presser ikke så veldig hardt på den ballen. Og min påstand at det skjer ikke så veldig mye skaperevne ut av dette her. I tillegg så kan du falle for fristelsen ut I dette prosjektet og gjøre det større og si at vi I tillegg skal drive med kurs, og vi skal drive med catering, og så videre, og så videre. Det vi valgte å gjøre på Miami var det stikk motsatte. Vi ønsker da å presse den her maksimalt sammen for å få maksimal kreativ kraft. Så vi sa at vi skal ikke bare legge det I Oslo, men vi skal være den første som legger det på Oslo Øst. Vi skal ikke bare servere mat, men vi skal kun bruke sertifiserte økologiske eller biodynamiske råvarer. Og vi skal ikke bare gjøre det på mat, men vi skal også gjøre det på drikke. Vi skal ikke bare gjøre det på drikke, men vi skal også gjøre det på klær og sko og alt det vi kan klare å gjøre det og gjennomføre det på. Og som ikke det var nok, så sa vi at vi vil helst at råvarene ikke skal reise mer enn 10 mil. Ok? Nå tar jeg bare noen av de begrensningene vi la på oss selv. Og som du da skjønner, når man har gjort dette her, så skaper det en enorm kraft og en skapeglede som jeg tror du ikke ville fått hvis du ikke hadde gjort det på den måten her sånn. Så håper vi så både spirer og gror noe ut av dette her. Når vi satt der I november måneden vi startet prosjektet, så satt vi ned, og jeg overdriver litt, men ikke veldig mye, og satt nå så på en gullerot, en jordskokk og en potet. Og dette skulle vi starte skapet av verdens beste restaurant med. Så begrensninger gjorde det litt vanskelig, men desto mer kraft og energi måtte vi skape. Og det som skjedde var at vi lagde en helt fantastisk historie, og vi lagde en helt fantastisk rett som skulle sette spor på mange av de andre rettene vi serverer. Så når vi da på kvelden ringer til Else på Korsvoll gård på Vardør og sier at I morgen har vi 17 gjester, og hun går ut og legger ut et varmeteppe utover, sånn at det tiner nok til å kunne dra opp disse jordskokkene. Og morgen så kjører hun inn på en seng av bomull med disse jordskokkene til oss, og det omtrent som en verditransport. Og det klart, da bearbeider man disse råvarene med en enorm, enorm respekt. For meg så dette et godt bilde på kreativitet, det at vi har motstandet til land betyr ikke at vi ikke kan lage råvarer. Vi lager noen av verdens flotteste og beste råvarer. Så vil jeg bare si til slutt at jeg håper at overdådighetens tid forbi. Jeg både håper og tror at intelligens, kunnskap og kanskje knapphet det som skaper nye opplevelser. I alle fall har det fungert for oss å gå fra totalt ukjent til 2 stjerner på 14 måneder.